Hei. Vi har et ordentlig dritt her. Bare se her. Jeg er på vei hjem fra Coop. Og har deponert på et toalettlokk. For den gamle sanitærporselensdoen vår, den er litt spesiell. Og sisterna, den er litt sånn rund imot setet. Så jeg må ha en sånn extension på hengslene. For at lokket ikke skal stange imot sisterna da. Så nå skal vi hjem og få testet det, og forhåpentligvis så vil det fungere. Trolltinn. Og så hadde jeg to korver med jordbær og to korver med bringebær. Så det skal smake med mitt sommerlig syltetøy. Nå har jeg kommet hjem med nye toalettlokk. Skal vi se om det passer. Trolltinn. Thank you.
Ja. Det ble kjempebra, gutt. Oh.